For det første så er det jo rekrutteringen vi er ute etter. Vi har behov for folk i bransjen, og vi trenger ungdom som kommer etter oss. Bransjen er jo i stadig utvikling på nye produkter og veier å gå for å effektivisere og energispørsmålet der hvor varmepumpe er en veldig viktig faktor. Og det skriker nesten behovet etter lærlinger å få fagfolk. Og det er noe vi strever med nå i dag. Og vi må ta utdanning av folk fra begynnelsen, for fagfolk er vanskelig å få tak i. Man trenger noen som kommer bakom og er i lamme og lærer og er på siden og hjelper til. Og på den måten er med å utdanne seg selv og gjøre at bedriften funker. Og Termokontroll er i utgangspunktet en ingeniørbedrift som konstruerer og selger systemer og anlegg. Vi har underskudd av fagarbeidere per dags dato i forhold til utviklingen og det vi ser i fremtiden, sånn som den er. Vi strever med å strekke til. Så vi er hele tiden ute etter å få tak i fagfolk. Jobbmulighetene innenfor denne bransjen er jo fantastisk store, og utviklingen går jo i rasende fart, og spesielt innenfor kuldemedier. Det med å gå over fra syntetiske kuldemediestoffer og over til naturlig kuldemedier. Med miljøkravene som er i dag, så er det masse kompetanse som skal på plass.